Jeg har funnet en innlegg tilbake jeg skrev at jeg skulle være flinkere på å ha flere videoblogger om favorittting og sånn. Og nå har jeg tenkt å vise dere favorittting og klær og sånn i 2012. Jeg viser jo selvfølgelig ikke alle favorittene mine. Men, ja, da tenkte jeg bare vi kunne starte. Ok, jeg kan bare ta den her først. Det er Cosmica Face Cream, da krem, ser sånn ut. Ja, jeg har ikke så mye mer å si om den. Så har jeg tre parfymer. Jeg har Christina Aguilera Secret Potion. Ja. Og så er det Zara Violetta. Ja. Og så har jeg Justin Bieber Sunday parfyme. Det var tre favoritt. Ja. Ja. Og så har jeg denne her, som jeg fikk til jul. Noen av tingene mine som jeg fikk til jul er jo ganske tidlige da, så jeg har jo ikke lukket å bruke dem egentlig så mye. Men det er dem jeg ble skikkelig fornøyd med da, og kommer til å bruke fjernfang mye fremover. Så har jeg så her to. Eller jeg liker jo alle fire som jeg har fått, men de to andre ligger til pappa så. Ja. Så har jeg noen vasker her som jeg kjøpte i Kreta. Det var sånn, oi, skolisse ting. Og så har jeg denne her baggen her, fra London. Og så har jeg fått ned gymsko, så da så går ikke den da. For at den forrige hadde ble for små og var for stor og sånn, eller? Hvem det? Så har jeg denne her, fra Kubus. Den har jeg vist i noen innlag. Men ja. Og så har jeg denne gensen her. Fra Index. Så har jeg ja, her da. Jeg har ikke rukket å bruke den da, men jeg synes den er ganske fin. Den er fra Gina Tricot. Ja, og så er det en sånn, hva skal jeg si, det er litt sånn skrått ned da, på en måte. Så det blir, ryggen blir litt åpen. Og så har jeg noe her, da må jeg også vise noen innlegg. Og gensen her med sånn vinrød farge og glideløs bakom. Og så har jeg da shortsen her. Fra Kubus. Og så har jeg noen dongerijakker her da. Som jeg bruker veldig mye i sommer. Og så har jeg, nå er kanskje litt smukt da, så har jeg noe her, bukta her, fra Kubus, og det er favorittbuksa mi. Og så har jeg noe buksa her, og den er fra Kubus, og i stedet som lurer, så er en highways. Og så har jeg den her. Fra Kapal. Og så er den av gensen her. Fra Kubus. Og så er det
skjerfet her fra kubetrøet. Ja. Og så til slutt så har jeg iPod-en min. Og så har jeg da også PC-en min da, men det blir litt vanskelig å vise. Og så har jeg genseren min som jeg fikk til jul. Det er genseren min. Og jeg har ikke den akkurat her nå, men jeg kan vise dere bildet. Så ja, her kommer det. I say I kaller deg for elskede, kaller deg for sweet baby girl, kaller deg for noe du ikke har blitt. Hei, i forrige innlegg, nei. Hei. I can be tough.